festen her da? Lambert har festet hatten sin, tror du? Festet han litt bedre? Med lim! Fortell historien i går, når du ble angrepet av et veldig stort, svart dyr. Vi kjørte med 2 i promille hjem fra, hva heter det for noe her? Chong Chak. Chong Mek. I 100. Og så tenkte vi at, ja, vi stopper her og drikker opp resten av ølen. Så bare var vi her veldig lenge, og det var helt, helt kølmørkt. Som det er i Thailand når klokka er 7:30. Vi så ikke en dritt. Vi supergaina riktig nok for å se litt grann. Og, nå, og med den supergainen jeg hadde, så så jeg noe svart på skuldra mi, sånn, i et halvt sekund. Så slo jeg det unna meg. Slo det unna meg, og så sier jeg til Dahl, så den digre, feite jæveren der! Den var så svær! Satt på skulderen min. Så viste seg at jeg sannsynligvis var høy på et eller annet, fordi jeg slo bare av meg brillene som hang her. Vi fant dem igjen nå, da. Som det er dagen. Vi gadd ikke begynne å lete. Fear and loathing in Isane. Det er farlig med de solbrillene. Did you see those sunglasses? Men de må ha kommet seg. De må ha blitt liggende sånn. Tror jeg. Slik at når jeg så meg til siden så. De må sikkert komme seg opp dit når vi har kjørt moped, tenker jeg. Blåst opp dit. I'll be back. Raiden, Wynn.